Har du tatt på deg bleiene dine? For nå skal vi drite på oss. Disguise! Short horror film. Skremmer den oss? Tviler. Alright. La oss bare nyte den her. Jeg skal ikke si så mye. Kostyme! Oi, får vi noe finger action her, tror jeg? Nei, ok, jeg skal ikke ødelegge. Det ser ut som hun er litt tett i nesa. Jason. Bruh! Jason. Våkne opp, Jason! Det er noen som banker på veggen. Oh no. Hun sover med klær på, ja. Da gidder vi ikke å se den. Nei, jeg skal ikke forstyrre mer. Hvem er det som banker på min dør? Sorry. Iva! Mamma! Nei, det er et loft her. La meg gjette, du skal opp og sjekke det. De skal alltid opp og sjekke det. Hvorfor ikke la noe være? Nei da. Gale faen skal opp og sjekke det uansett, faen. Litt vittig om den stigen røyk nå. Hun bare, au faen, foten min! Bra, hvem er det som har sånn på loftet sitt da? Hvorfor har du en sånn dokke? Det var en kylling! Hei! Din bamse! Ja. Bruh. Sorry. Nei! Så dere det? Den heksa snudde seg mot henne. Heksa ser mot henne. Det gjorde hun ikke stå. Slendermans bror lukker nes. Hvor ble han av?
ikke si at det... Å nei. Selvfølgelig er det... Takk for 100 bits. Normalt. Du har en åre i hånda di. Det er ingenting annet som skal til. Jævla sau. Dette er jo ikke skummelt. Ok, nå tar du denne åra og slår til han midt i trynet med... Kom igjen, padla han ned. Han er vannet, du er båten. Ja, der er han. Slå den. Styr på den, du. Er du redd for en dokke? Trykk på den i samme slengen. Oh yes. Slå han en gang til. Who's gonna carry the boats? Oh nei. Det er sand på bakken. Slått ned av seg selv. Å nei, det der gir nok sykemelding. Jeg hadde ikke gått på jobb dagen etter hvis jeg hadde blitt slått i hodet av et balltre. Ok, vi er tær igjen, dere. Den kan ta og kle seg ut som hvem den vil. Hva er det for noe? Er det et monster, eller er det en demon? How did you? What did you? Jeg hadde også blitt redd om meg som meg selv. Jeg er jo et beist. Your life was mine. I took it from you. I'm taking it back. En dame i kostyme. What? Oh, du, det er jernbaltre på mitt hår og en person. Oh, shit. Det der biggest anime plot twist ever. I contact them! Du ser ikke så redd ut. Løp! Løp, Michael Jackson. Her var det fint og rolig. Åh, frisk luft i lungene. Det er ingenting som frisk luft.
Det der var ingenting. Ingenting, folkens. Men likte du det, så må du huske å like og abonnere. Snakkes vi i neste video. Følg meg på Twitch, link i beskrivelsen.